Altså, vi hadde ikke tenkt på SP Camping denne helgen. Nei. Fordi vi var dritblakke. Ja. Vet du hva jeg gjorde? Jeg la ut bilen hennes i salg. Kjempe! Kjør mer enn det. Og tror du faen ikke jeg fikk skjølten for 10 000 kroner? Skal vi lage egg og bacon? Vi går jo og lager egg og bacon. Ja, da du, jeg kan røyke i mellomtiden. Når du reiser på camping, som husfar da, det er tre ting du trenger. Det er egg, smør, og så må du, det er egg, smør og bacon, og en liten skvett Jack Daniels. Når dama får det, da kan du høre hva faen du vil. Trenger ikke komme hjem om natta en gang. Det er helt sant. Det er faktisk helt sant. Nå er egget stekt. Ja, men de er ferdig. Få de på fat før de blir mer stekt. Få de på fat før de blir mer stekt, ja. Få de på fat før de blir mer stekt. Ja. Jeg skal ikke ha hare egget. Skal... Ikke nok med det. Jeg skal lage mat, men det skal gå fort også, vet du. Ja, men egget skal jo ikke være flytende. Det var litt flytende. Det kan smeden få. Skal han få mat? Ja. Ja, men sitt nå denne... Nei! Nei! Ja, bestemora mi sa alltid at du skal ha fettet oppå til slutt. Fettet oppå? Fettet. Sånn. Det er maks for meg, altså. Nei, du klarer to egg. Nei, Helene Blommedal. Hvorfor har du stekt tre egg, da? Fordi du sa du skulle ha tre egg. Nei, jeg sa jeg skulle ett. Greit, da spiser jeg det her, og så er jeg fornøyd med det. Mann folk. Nå skal jeg drekke. Må jeg røyke den? Du skal ete først. Må jeg røyke den? Vi går litt til smi igjen, men... Hvorfor er det tomt for røyk? Det vet ikke jeg. Det er faen meg tomt for røyk. Nå håper du tuller. Nei. Ja, greit. Jeg går sikkert og kjøper mer røyk, ja. Men hvor er egentlig røyken min? Tomt. Er det tomt? Ja. Kan jeg bo med røyka, da? Har ikke. Jeg hører vinden nunne, jeg minner sukiyaki. Sukiyaki har gått om for røyk. Jeg begynner å bli slitsom med den dama der, altså. Fy faen. Jeg hadde helt klart gått for en ny og bedre modell der, altså. Med mute-knapp. Hvor er den mute? Det har jeg prøvd, skjønner du. Har du det på? Ja, faktisk. Hvor er den? Hvor sitter den? Ja, men det har jeg prøvd flere ganger på. Får ikke den til å virke, altså. Du kan si at det står det i batteri på den, tror jeg. Det som er greia med hun, vet du, hun har to volumkontroller, og begge går oppover. Nå skal vi bytte for én helg skyld. Ikke faen. Nei, jeg er glad i deg, Helene. Ja, men du så ikke bilen min for å gå på fast. Ja, det gjorde jeg. Det er bra festivalplass.